Hei og velkommen inn i leksjon 3 om forskningsdesign og metode. I første leksjon så lærte vi at problemstillinger og ikke minst forskningsspørsmålet vil være sterkt retningsgivende for hvordan studien må planlegges eller designes. Begrepet forskningsdesign betyr rett og slett hvordan studien er planlagt på et overordnet nivå. Vi snakker ikke om hvilke detaljerte metoder eller målinger som du skal bruke, men en overordnet plan på hvordan man skal gå frem for å få svar på forskningsspørsmålet. Designet på studien forteller oss noe om hvilke slutninger man kan dra ut fra studiens resultater, og hvilket nivå av kunnskap eller level of evidence man bidrar med i den store kunnskapsbanken. Akkurat dette temaet kommer vi mer tilbake til i leksjon 4 om forskningskvalitet. Men helt overordnet så skiller vi mellom observasjonelle og eksperimentelle design. I denne forelesningen skal jeg gi en kort oversikt over hvilke typer studier som finnes innenfor de ulike designene. Denne modellen utviklet av Portney og Watkins synes er en god hjelp til å få et overblikk. Observasjonelle design deles inn i eksplorative og beskrivende studier. Eksplorative studier har til hensikt å finne sammenhenger. Det kan for eksempel være mellom eksponering for enkelte faktorer med antatt betydning for helsa, og respons i form av helse, sykdom, symptomer, etc. Observasjonelle design kan også inneholde studier som har til hensikt å beskrive populasjoner, grupper eller individer, og de kalles da for beskrivende studier. Eksperimentelle design har til hensikt å finne årsaker og effekter, for eksempel effektene av et medikament på overlevelse eller tid til tilbakefall av sykdommen. Før vi fortsetter med oversikten, så skal vi se litt nærmere på det eksperimentelle designet. Innenfor eksperimentelle design så finner vi blant annet det ekte eksperiment. Kriteriet for et ekte eksperiment er at deltakerne blir tilfeldig eller randomly valgt ut til å være i enten en intervensjonsgruppe eller en kontrollgruppe, og at man foretar en manipulering av den uavhengige variabelen. Vi tar et eksempel. En studie skal finne effekten av et treningsopplegg på hjertefunksjon hos pasienter behandlet for hjerteinfarkt. Man manipulerer en uavhengig variabel, i dette tilfellet treningsopplegg. Det vil si en gruppe fikk, og en annen fikk ikke dette treningsopplegget. Så studerer man effekten dette har på den avhengige variabelen, hjertefunksjon. Her operasjonalisert gjennom variablene ejeksjonsfraksjon, altså EF, eller endostolisk volum. Det kan være målt på MR. Eksperimentelle design har oftest til hensikt å besvare spørsmål om hvordan effekten variabelen X har på variabelen Y. Med andre ord, hvilken effekt den uavhengige variabelen har på den avhengige. En randomisert kontrollert studie, eller randomized controlled trial, ofte forkortet med RCT, er ansett som gullstandarden for det sanne kliniske eksperiment, og er regnet som det designet hvor man har mulighet til å finne en årsaksvirkningssammenheng. Ved randomisering søker man å oppnå at andre faktorer som kan tenkes å påvirke den avhengige variabelen er likt fordelt mellom gruppene, og dermed vil jevnes ut. En RCT kan være terapeutisk eller forebyggende. Eksempler på terapeutiske studier kan være de som har dokumentert god effekt av strålebehandling etter kirurgi på tilbakefall av sykdommen og på overlevelse. Eksempler på forebyggende studier kan være utvikling av vaksiner, for eksempel HIV, eller mer nylig mot livmorhalskreft. Det er sjelden at man finner RCT innenfor bildediagnostisk forskning, men derimot så brukes målevariabler fra bildediagnostikk og MR som en del av større RCT-er. Det finnes også andre typer eksperimentell design som ikke er definert som et rent eksperiment. Og i et kvasi-eksperimentelt design er deltakerne eller objektene sjelden tilfeldig valgt ut, og man mangler ofte en kontrollgruppe. Mange studier innenfor bildediagnostikk og MR tilhører denne typen studiedesign. Og i mange tilfeller kjøres en mindre kvasi-eksperimentell studie som en forstudie eller pilot før en større randomisert studie settes i gang, der hensikten er å se om intervensjonen er gjennomførbar. Og sånne studier kalles feasibility-studier. En tredje type eksperimentelle design kalles single-subject design.
Og som ordet sier, så har det en, så er dette en type studie som følger ett eller få individer over tid med målinger. Vi går tilbake til modellen til Portney and Watkins. Og innenfor det eksperimentelle designet finner vi som nevnt randomiserte kontrollerte studier eller andre ekte eksperiment. Vi finner kvasi-eksperimentelle og single subject studier. I tillegg så finner vi en stor andel av systematiske oversikter og, eller reviews. Og også meta-analyser. Det vil si studier som oppsummerer, sammenfatter og reanalyserer samlede data fra empiriske studier. Innenfor eksperimentelle design samles data inn spesifikt for å kunne besvare studiens forskningsspørsmål, og datakilden kaller derfor for primære. Det kan være kliniske målinger eller pasientrapporterte endepunkter ved hjelp av spørreskjema. Før vi går videre i oversikten skal vi se litt nærmere på den andre hoveddesignet. Observasjonelle design. Kompleksiteten i menneskelig atferd, sykdomsmønster, helse, teknologi og alle fenomen som utforskes, utgjør en stor utfordring i forskning og klinisk kunnskapsbasert praksis. Ikke alle spørsmål kan eller skal besvares ved å utføre eksperiment eller RCT, som ofte er veldig ressurskrevende og i mange tilfeller både uetisk og mulig å gjennomføre. I de fleste tilfeller er det både tilstrekkelig og ønskelig å studere mange faktorer som kan påvirke vårt endepunkt, det være seg klinisk helserelatert eller mer av teknisk art. Studier som samler informasjon, data, sånn som den naturlig forekommer, kalles med en fellesbetegnelse for observasjonsstudier. Ved sånne studier intervenerer man ikke, men registrerer eksponeringer og eventuelt helserespons, altså utfallet, uten å blande seg inn i den naturlige forløp hos studiedeltakerne eller objektene. Studiene kan som sagt være rent beskrivende eller mer analytisk og eksplorerende. De analytiske eller eksplorerende studiene de studerer sammenhenger, korrelasjoner eller samvariasjoner, men også prediksjoner. Observasjonsstudier kan gå i flere retninger i forhold til tidsperspektiv. En prospektiv studie følger deltakerne eller objektene fra startpunkt, også kalt baseline, og fremover i tid. Variablene blir målt registrert fortløpende i nåtid. For eksempel at en baseline måling før start av en behandling, og så følger man studiedeltakerne med samme målinger, for eksempel etter behandling, etter ett år og to år og kanskje etter ti år. I prospektive studier har forskeren god kontroll på data som samles inn, og kan studere endringer over tid. Ulempen er at den er ganske ressurskrevende, og det er en risiko for å miste deltakere underveis. I en retrospektiv studie registrerer data som har vært innsamlet tidligere, ofte til andre formål. Det kan for eksempel være journaldata eller data fra andre databaser. I retrospektive studier har ikke forsker samme kontroll over datainnsamlinga, og det er derfor viktig at den vurderer nøyaktigheten og gyldigheten av denne type data. Likevel er retrospektive data en viktig informasjonskilde, da mange spørsmål kun kan besvares med data fra fortiden. En longitudinell studie betyr langsgående i tid. Den kan både være retrospektiv, men den er som oftest prospektiv, altså går fremover i tid. Den har gjerne flere enn to målepunkt og kalles da for en prospektiv longitudinell studie. Å ha muligheten for å studere fenomener over tid er spesielt viktig dersom endepunktet eller det som studeres forventes å variere over tid. Prospektive longitudinelle studier er derfor ansett som de beste studiene etter RCT-er med hensyn til kunnskapsbidraget, altså level of evidence. Så har vi tverrsnittstudier, eller cross-sectional studies som de heter på engelsk. De samler inn data på ett måletidspunkt. Forskere studerer her et bestemt utvalg innenfor et bestemt tidsrom og sammenligner faktorer og egenskaper innenfor denne gruppa og ønsker å dra konklusjoner på vegne av en større populasjon. Tverrsnittstudier er mer vanlige enn longitudinelle studier på grunn av designets enkelhet. Tverrsnittstudier blir ofte kalt for øyeblikksbilde,
og kunnskapstilfanget er derfor ansett som litt dårligere. Men har man et spørsmål der endepunktet ikke endres over tid, så kan tverrsnittsdata være et godt design. Vi går tilbake til oversikten og skal nå se på hvilken type studier vi finner innenfor observasjonelle design. Først skal vi se på dem som er mest eksplorative, dem i midten. Kohortstudier. En kohort er definert som en gruppe med visse egenskaper eller fellestrekk som følges over tid for å se i hvilken grad de utvikler en hendelse, for eksempel en sykdom eller bivirkning. Kohortstudier kalles også for oppfølgingsstudier. En kohortstudie kan være både prospektiv og retrospektiv. I en case-kontrollstudie velges deltakerne eller objektene ut fra at de enten har eller ikke har tilstanden som studeres, altså om de er en case eller en kontroll. Og så studeres ulike eksponeringsfaktorer begge har vært utsatt for i fortiden. En case-kontrollstudie er dermed alltid retrospektiv, og antagelsen er at forskjellen i eksponeringshistorikk kan forklare hvorfor flere caser eller kontroller utvikler denne tilstanden. Som du ser er både kohort og case-kontroll mest eksplorativ, men det kan også være litt eksperimentell, og da kanskje gjerne litt kvasi-eksperimentell. Metodologiske studier kan være både eksplorativ og rent beskrivende. Denne type forskning kan omfatte utvikling og testing av ulike måleinstrument som brukes innenfor klinisk praksis. Innenfor helseforskning er det behov for mest mulig nøyaktige eller reliable og gyldige eller valide måleinstrument til ulike helseendepunkt. Sånne type studier bidrar derigjennom til etablering av metoder for å kunne støtte og styrke kliniske målinger. Det kan være testing av validitet og reliabilitet av ulike instrument og spørreskjema som brukes for å måle pasientrapporterte endepunkt. Det kan også være protokollutvikling og diagnostiske tester med sensitivitet og spesifisitet innenfor bildediagnostikk. Resultater fra denne type studier kan føre til at nye guidelines og endring av klinisk praksis. Korrelasjon- og prediksjonsstudier har til hensikt å beskrive sammenhengen eller samvariasjon mellom variabler. Man kan ikke si noe om årsak-virkning, men man kan orientere seg i landskapet. Korrelasjonsstudier er vanligvis tverrsnittsstudier, det vil si at målingene er gjort på et tidspunkt. Ved prediksjon ønsker man å forutsi eller predikere en respons basert på sammenhengen mellom denne responsen og en annen variabel, kalt prediktor. For eksempel kan visse blodmarkører som er tatt like etter behandling predikere senere skade på hjertet. Hensikten med sånne studier kan være å identifisere risikogrupper for en tilstand eller en sykdom. For å kunne predikere trenger en data målt på flere tidspunkt, altså en longitudinell studie. Systematiske reviews og metaanalyser gjøres også basert på eksplorative studier. Når det gjelder datakilder, kan primære data brukes også innenfor observasjonelle design, men her er det også vanlig å bruke sekundære data, det vil si data fra databaser eller data som er innsamlet til andre formål, det vil si man reanalyserer ut fra nye og andre problemstillinger enn det data var opprinnelig samlet inn for. Til slutt, innenfor de observasjonelle design, finner vi beskrivende studier, som er egnet til å beskrive egenskaper, tilstander og adferd til individer eller grupper. Det kan for eksempel være å kartlegge karakteristika til en gruppe med en sjelden sykdom. En kasusstudie er en rapport på ett eller flere klinisk interessante eller sjeldne kasus, for eksempel symptomer på en sykdom eller bivirkninger etter en behandling. Kasusstudier er de eneste som er rent beskrivende. De andre studiene innenfor dette designet er vanligvis en blanding av beskrivende og eksplorativ, avhengig av hvilke forskningsspørsmål som er stilt. Service eller spørreskjemaundersøkelse kan som sagt være datakilde innenfor alle design, og vi kan også her bruke sekundære dataanalyser. Innenfor det observasjonelle design finner vi rent beskrivende survey,
Og Survey er en effektiv måte å innhente store mengder selvrapporterte data. Patient Reported Outcomes, forkortet PRO, er et veldig viktig endepunkt i kliniske studier. Hvis du skal måle Patient Reported Outcomes i en studie, anbefales det å bruke et godt etablert og valid spørreskjema hvis det finnes for de problemstilling. Utvikling og validering av spørreskjema er selv et eget forskningsfelt. Normative studier er studier som beskriver typiske eller standardverdier for egenskaper til en bestemt populasjon. For eksempel er det vanlig å utvikle såkalte normdata på ulike helserelaterte mål hos den generelle friske populasjonen, som vi kan bruke til å sammenligne når vi skal vurdere helse hos en pasientpopulasjon. Det kan være selvrapporterte mål på standardiserte skjema, som ulike symptomer, smerte, trøtthet, eller funksjonsmål som fysisk eller emosjonell funksjon. Innenfor MR-forskning er det vanlig å bruke friske kontrollgrupper for å kunne etablere normverdier eller referanseverdier på ulike størrelser, som for eksempel denne studien, som presenterer referanseverdier for teknikken TN-mapping, en metode for å måle tidlige tegn på diffus myokardfibrose. Normdata eller referanseverdier er vanligvis presentert som gjennomsnitt med en viss spredning. Så har vi utviklingsstudier. De har som mål å dokumentere utvikling og eller sekvensielle hendelser i en gruppe mennesker med visse felles karakteristika. Det kan for eksempel være det naturlige forløpet av en uhelbredelig sykdom med det formål å kunne utvikle hypoteser angående mulige intervensjoner for å redusere progresjon av sykdommen. Det kan også være studier av naturlig utvikling, som for eksempel motorisk eller kognitiv utvikling hos barn. Utviklingsstudier er vanligvis longitudinelle og er en viktig kilde til generering av mer eksplorative og eksperimentelle hypoteser. Mange snakker om kvantitative versus kvalitative design eller studier. Alle studier vi har snakket om frem til nå er kvantitative, det vil si vi bruker metoder som befatter seg med tall og det som er målbart. Men alt er ikke matematisk målbart, og alle spørsmål kan heller ikke besvares på denne måten. Kvalitativ metode brukes når man for eksempel skal undersøke hvilken mening hendelser og erfaring har for de som opplever dem, og hvordan de kan fortolkes og forstås. Vanlige datakilder i kvalitative studier er intervju, observasjon eller tekstanalyse. Og datamaterialet er tekstdata. Det er også mulig å bruke ulike design i en og samme studie, såkalt mixed method design. Men det skal vi ikke gå inn på i dette emnet. Ja, oppsummert så finnes det overordnet altså to typer design. Det eksperimentelle og det observasjonelle. Innenfor dette eksperimentelle designet så finnes vi den randomiserte, kontrollerte studien som er gullstandarden innenfor klinisk forskning. Vi finner kvasi-eksperimentelle studier og vi finner single subject studier. Innenfor eksplorative studier så finnes kohortstudier, case-control-studier, metodologiske studier, korrelasjon og prediksjonsstudier. Systematiske reviews og meta-analyser de samler informasjon fra både eksperimentelle studier og eksplorative studier. Og til slutt så har vi et knippe studier under beskrivende. Vi har kvalitative utviklingsstudier, normative studier, beskrivende service og quasi-studier. Vi har også snakket om datakildene til de ulike design med primære og sekundære dataanalyser. Og oppå alt dette så har vi snakket om retninger på studiene i tid. De prospektive som går fremover og de retrospektive som går bakover. De longitudinelle, de langsgående og tverrsnittstudiene. Bildet her virker kanskje litt kaotisk akkurat nå. Men du vil finne en grundigere beskrivelse av de ulike studiene med sine anvendelsesområder i pensumlitteraturen og i egne videoklipp senere i denne leksjonen. Du vil også få en gjennomgang av ulike metoder for datainnsamling. Når du har gjort det, så vil forhåpentligvis forelesningen her kunne hjelpe deg til å orientere deg litt bedre i et nytt og litt komplekst landskap.
Lykke til på ferden!